Hei, og velkommen til min kanal. Mitt navn er Marius, og i dag fortsetter jeg min let's play av The Last of Us Remastered Part 5. Hei på natt. Ja, nå fant du ut hvor vi skulle, altså. Ok, tusen takk da. Nå fikk vi noe ha litt da. 12, ja. Ja, hvis jeg fortsatt bruker opp den her først, da. Tess, go. All right, hold on. Ja, det var smart. Den tar jeg med søt. Den da. Ja. Down we go. Man, let's get to it. Nå går her da. We get through here. Ja. Watch your back. Nej. Hard. After we get back, we can take it easy for a little while. You won't take it easy. Hey, you're the one always going on about laying low. And you always brush me off. Well, I won't this time. I believe it when I see it. Hvor skal vi nå? Ja, den bare står og venter liksom. Ja, de kommer til slutt, ja. Det er fint. Through here. Steff. Kan jeg fortsatt ikke lage noe, så? Kanskje jeg har for mye ting? Jeg vet ikke. Nei. Hva var det? Tror du? Look at his sleeve. Firefly. Yep. These guys aren't doing well in or out of the city. Nei, det er kult. Jeg håper det er noen som er på drop-off. Det skal være fint. Oi. Ja, kan jeg lage sånn, ja. Ja, men jeg trenger ikke enda. Nei, jeg får ikke til det. Det jeg gjorde først i sted. Det er ikke noe ut av jeg, da. Jeg har noe dokument, Jan. Det er fra quarantine-zonen. Se, de er ikke våre guys. Herret. Over der, se ham. Shit. Guff, vi er nesten ut. Ok, Joel, du tar point. Jeg skal se rundt. Ellie, no matter what, du stay right on his heels. Sure. You stay sharp. I got it.
Clickers can still hear you when you are crouch. Push L lightly to move more quietly. If you are heard, stop and wait until it's safe to move. Okay. Okay. Der, ser vi der. Ja da. Nydelig. Ok, der er... Nei, søren. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å bruke kniven på han. Ja. Nei, du ser ikke meg, du. Bare gå videre, du. Søren, jeg tror jeg skal få tak den før han gikk. Ok, vi er igjen der og igjen der. Der, vet du. Her tok vi strangle, for da sparte jeg kniven. Jeg tror jeg egentlig kan ha på lyset, for dem... Der er den. De reagerer på lyd. Så vidt jeg har forstått. Ja. Nei, det er to søren. Ok, da må jeg kanskje skyte den igjen da. Jeg har ikke lyst til det, så jeg har lyst til å klare det uten å bli merket. Men nå er jeg faktisk, for nå er jeg ikke noen flere kniver igjen. Ja, en dude igjen der. Hva er det å prøve den her? Er det noen flere etter han da? Åh! Nei, han ser ut som han har låst inn han. Nei, det er han. Jo. Ok, det er bare han her. Får jeg håpe. Nei, jeg får ikke... Sånn, brenn! Ja, det gikk jo greit det der. Men jeg skulle virkelig hatt...
Jeg skulle virkelig ha mer kniver, altså. Det... Kniver er gull. Jeg hadde bare tatt... På den ene jeg tok knifen i stad. Hadde jeg tatt kniv, vet du. Så hadde det fungert bra. Men det gjorde jeg jo ikke da, vet du. Jeg handlet litt for rask. Men, det gikk jo greit. Ja, det gikk jo egentlig ganske greit. Ja. Det er bare å hoppe rett ned, ja. Holy shit! We actually made it! Everyone okay? Yes. Let's move. You guys are pretty good at this stuff. It's called luck. And it is gonna run out. Yeah. To where we going, Tess? Capitol building's in this direction. Ja, da går vi hit, da, Trus. How do we get up over this truck? Let's see what we can find. Hva er det da? Tre sekunder. Ja da. Siste. We can use this to get over the truck. Here we go. They're recently infected. Those soldiers must have just turned. Which means there's more in the area. We gotta go. Ja, hun har eventuelt lures. Climb on up. Ja, det ser ut som det er safe. On your shoe. Gross. Oh, no, that's not. Okay, how do we get out of this place? Let's find out. Yeah, that goes for sure. Oh, let us find the thing. Marlene thinks you're immune. Well, that's what she believes. Well, how were you bitten? I mean, you must have been somewhere you shouldn't to find an infected in the zone. Yeah. Sneak out. I was in this military boarding school. You'd sneak out, you know, throw the city. I had to show them, actually. It's completely off limits. How the hell did you get in there? I had my ways. Anyways, one of those, what you guys call runners? Fire rights. So tell them. Were you with Marlene when you were bitten? No.
I went to her for help afterwards. Knowing her, I'm surprised she didn't shoot you. She almost did. Hope she's all right. I told you. She's gonna be fine. Åh, oh, yes da. Bare 15 minutter. Her var mye mer, liksom. Ja. La oss finne ting. Åh! Oh. Nydelig. Ja, sånn. To dører. Tom. Der var det noe. Ja, hvor mange dører skal vi gjennom, da? Yes, da. Nå kan jeg lage igjen, vet du. Nydelig. Nei. Museum. Some of these things are hundreds of years old. Really? Ooh. All right, watch your head. Sorry, go, go, go. Oh. I'm alive. I'll make my way around. Look, they're here! Tess? Run! Run! Nei, hvis ikke det er det, skal vi hit da. Tess? Her er vi ute. Søren, han kastet over kniven min. Jeg skulle gjerne ha funnet noe å lage den til med, da. Jeg har ikke lyst til å skyte... Kan jeg lage to, da? Jeg har egentlig ikke lyst til å skyte meg gjennom det greiene her, eller? For da... For det første så skjører jeg bort masse skudd. Har vi en sånn flaske? Haha, så nærme. Åh, tør jeg der da? Åh. Åh. Kan jeg se en? Kan jeg se en stikker?
Hva er det så fort jeg ble stille igjen, så gikk... Jeg skal prøve å se om han tåler den her, da. Come on, dude. Her kommer jeg stoppa. Hvor mange skudd skal du tåle? Alle føltes som headshot, men... Åh. Oh shit. Vi må bytte. Sånn, ja. Ah. Hva er den lyden for noe? Nei, kom da. Ok. Åh, hva er den lyden? Er det for noe? Ah. Nei. Oi, sorry. Hvis jeg trenger det for å komme videre nå, så... Ja, så sliter jeg egentlig litt rann. Nei, nesten. Nå tenner jeg trenger det, altså hvis ikke det er noe her, da. Ok. Come on. Ah, come on. No. No. Come on. Oh. Ok, du... Åh, oh, ammo! Åh, oh, kom da. Det var det. Revolveren er mye bedre å skyte med, ass. Her er det. Tess, how are you holding up? Just a bit winded. Look this way. This will get us to the roof. Yeah. Come on, Ellie. Yeah. Ah,
Nei, revolveren når jeg skjøt med den tar mye fortere damage, ass, når jeg gjorde det. We gotta find a way across. There she is. That's our building. Ja, skal jeg ikke se henne? Nei, den der borte med hjulet på. Det har fått vært hele tiden, sånn. Watch your step as you're going out, because it's going to be a little... So is that everything you hoped for? Jury's still out. But man, you can't deny that view. Come on, this way. Hey, let's pick it up. Look, we're almost done. Stay focused. Yes, ma'am. Around this corner. Come on. Let's keep moving, kid. Så det er ikke. Men jeg tenker jeg har ikke det bestående her. Så la oss snakkes i neste video. Takk for meg, og ha det bra.